Du representerer 2 millioner nordmenn som leder for miljøgruppen i Norges Velforbund. Ja. Hva synes Velforbundet om elektriske kjøretøy? Vi støtter all utvikling av elektriske kjøretøy for å få et støyfritt og eksosfritt samfunn. Det vil vi gjerne ha mest mulig av. Så vi mener absolutt at elbil har livets rett og støtter alle tiltak som fremmer det. Når det gjelder tilgang på kjøretøy, det er jo ikke så lett å få tak i det. Vi må stå på ventelista i mange år hos noen produsent. Ja, det må øke. Det må få økt produksjon, det er helt klart. Så nå er det jo litt stopp i produksjonen her, så ja. Håper virkelig at det er vel staten som må stille med noen garantier da, kanskje. For å få i gang produksjonen? Holde produksjonen oppe. Ja. Bestillinger, alt er på plass, skjønner jeg, så det er bare garantien det står på. Ja. Så det er jo tragisk hvis det skulle stoppe på grunn av det. Så Norges Velforbund støtter ideen om å ha et statlig garantiinstitutt for å få i gang arbeidsplasser og produksjon av elbiler i Norge? Ja, det synes jeg burde være en selvfølge, egentlig. At Norge, eller at staten stiller med garanti. De har jo satt seg høye miljømål der nå, så det er bare å kjøre på. Så det er ingen grunn til å ikke kjøre.